ja. Og samles med sånne omkøstninger på slutten. Lang intervall. Den 3x8, 1-4x8, vet vi fungerer veldig bra. Det er jo forsket på. Så det kan man forstå det på. Så gjorde vi litt annerledes styrke i dag. Prøvde å makse. Vi disponerer jo 30-40-50 sekunder. Prøvde å få litt styrke, så blir sterkere rett og slett. Ikke bare mer utholdning. Så det var hensikt med denne trening. Bare hjelp dem å få ordentlig styrke. Synes dere svarte bra opp, Katrine? Ja. Jeg synes alle sitter kjempebra. Dere gir maks på alt, både løpingen og styrken. Det er kjempegøy å se på. Så ja, det er faktisk det også. Du kan kjøre jevnt og fint. Det var greit å ligge på denne 90. Knallbra også, jævnt. Tørre å finne den i første drag allerede. Det er det som gir best utgifte, sant? Våge det, men ikke kjøre dere helt ut denne. Ok, takk for i dag. Det er ny trening. Det er test på søndag for de som vil det, sant? Kupertesten. Klokken for Kupertesten, Einar, husker du det? 10. Ja. Og så er styrke, noen styrkeøvelser. Greit å ta nå, og så kan vi måle til våren igjen. De som blir med og trener gjennom hele vinteren. Vi er her. Og så er det en ny runde. Vi tar et ordentlig brøl nå. Helt fra bånd og helt til tors. Sier vi Erik. Tung start. Nå er du der.